Så det som vi handfæra målet om å brøyda tjonabandslåna og overhøver rettentene til at han og samkjente, for at avgjøre framtiden til førske folkekirkene. Det sier biskoper med den andre forsøk i søvnene her. Han sier at alle politikerne at lovgjøver inn i folkekirkene, så er spurningen om kyrkjen ikke bare skal lete seg anskilja fra landet. Det kan du lese mer om i planen Hesafer. I neste år blir en såkallet tribute-konsert for tonleggeren om Jekvann Telling. Vi har hittat til et prat om mittelen annet han dagen i 1993, da hans annars så produktiva tonlister de Louis Life fikk en broan enda. Lesende samråd vi Jekvann Telling og i planen i det. Når vi tonker iver, så har vi temasyner her. Hei til Hesafer etnoscene. Vi har tåst av en terapeut, vi har tåst av en prest, og vi har tåst av flere vanlige erfaringer som sier hva skal til for at gjøre teg etnosom. Og altså alltid så har vi spiske klummene for Høtmen Jorus her av Bergsøyene. Det er og nekk mer i blænen som kommer i gøtene i det.